Da kan jeg ønske velkommen til Kulturhuset her i Tromsø, til årets første filmprat under filmfestivalen i Tromsø. Mitt navn er Karsten Meinick, og med meg i dag på festivalens første filmpratdag så har jeg Erik Poppe, regissør av åpningsfilmen Per Fugelli, Den siste resept. Velkommen, Erik. Tusen takk. Vi er veldig glad for å ha deg her på filmprat, for jeg føler at filmen du har laget denne gangen er en film som på så mange måter handler om samtale, om språk, om å dele tanker rundt de tingene som betyr noe. Og ideelt sett så får man til det også når man snakker om filmer, snakker med regissører, at man kan komme inn på rett og slett betydningsfulle ting, da. Og det er også et mønster, synes jeg, i filmene dine, at de ofte virkelig handler om noe. Vi vet alle hvordan det er å gå og se en film som er morsom å se, men som man ikke kan tenke på eller bruke til noe etterpå. Og i dette tilfellet føler jeg at du har laget en film som har veldig mange kloke refleksjoner, som nesten er sånn, jeg føler jeg har fått et måltid, da. Og i tillegg så er det jo en dokumentarfilm om et menneske som har invitert deg inn i den siste fasen av livet sitt. Kunne du fortelle litt om opprinnelsen til prosjektet? Bare sånn at vi har det med oss inn i samtalen. Ja, det, jeg håper å si, opprinnelsen var vel egentlig at Per og jeg møttes for cirka 2 år siden. På en måte for første gang. Vi holdt hvert vårt foredrag i Kristiansund, og Per var der sammen med Charlotte. Og sikkert ikke så rart, fordi, men vi fant veldig tonen og frem til hverandre. Det var mange som var der, men Per åpnet seg ganske raskt og fortalte meg om hvor han var nå i livet. Og at han hadde besluttet at han ikke lenger skulle behandles eller gjøre noe med sykdommen, men på en måte få friheten tilbake, som han sa. Og spesielt interessant var det når en lege og professor i sosialmedisin og i allmennmedisin sier at jeg vil liksom ut av medisinens fengsel. Og det handler om å på en måte ikke lenger gå og strekke seg etter å vente på nye resultater og prøver og behandlinger, men si at ok, nå avslutter jeg det, og så får det som skjer skje. Men i den fasen så ønsket han å på en måte liksom trekke seg tilbake fra offentligheten og gå på skattejakt. Skattejakt etter de funnene man som syk og døende finner. Som på en måte handler mindre om sykdommen, og jeg følte også at den handlet mindre om døden, men om livet. Og det som slo meg, som jeg tenkte, både for deg og meg, Karsten, vi er jo midt i livet, og vi er jo veldig unge ennå. Så, jeg har alltid følt meg litt eldre enn deg, men ja, ikke sant. Men så tenkte jeg, hvis noen som er så god til å artikulere funn, og for meg ganske komplekse sammenhenger noen ganger, som jeg synes han har klart å overbevise om, i hvert fall gjennom de siste 2-3 tiårene, at han har klart å sette ord på sannheter, men på en sånn måte at de treffer oss, så tenker jeg, hva kan den mannen finne av opplevelse og gods på slutten, som kanskje kan være nyttig for meg og deg å få ganske tidlig i livet? Som kanskje kan være så viktig at hadde noen fortalt meg det, så hadde jeg faktisk husket det, og da hadde jeg brukt det i min innretning videre i livet. Og det tenkte jeg, hvis det er noe der, så kan det være veldig interessant. Dessuten så er det klart at jeg har, altså, hans tankegods, hans ståsted i livet, hans rolle som humanist, og så videre, merket jeg at jeg deler veldig. Så vi hadde jo mye til felles, samtidig som jeg også var jo veldig nysgjerrig på, jeg hadde et behov for å høre han ut mer, og for å være litt frekk og freidig, så er jo også, er det en fantastisk anledning til å være så tett på et, for meg, sånn både karismatiske menneske, men også spennende menneske. Og høre han dele alle disse tankene han hadde. Når man ser filmen, så opplever jeg ganske raskt at utsagnet Per Fugelli har invitert deg til å lage en film om dette blir feil, fordi det er ikke bare han som egentlig har invitert deg. Altså, jeg opplever at menneskene rundt han, de som står nært han, på mange måter er en like sterk del av det man får følge. For jeg opplever at fortellingen hans, den er veldig ren, fordi han er en hovedperson, og han, som du beskriver han, han har en vidunderlig blanding av eventyrlyst og nysgjerrighet med sånn
evig klokskap nærmest i noen av de tingene han sier, så tenker sånn, han må ha levd mye lengre enn det han har gjort da, ikke sant? Og så kan man jo dra inn mange mer sånn, om ikke religiøse, så i hvert fall tanken på, ikke sant, reinkarnasjon og liksom, hva er det man har med seg? Jeg skal ikke begynne å spekulere i det, men jeg følte at filmen, til min store overraskelse og glede, også var veldig var og nær på hvilke mennesker man omgir seg. Hvem er de nære, og hva er det de er med på å forme i denne klokskapen? Jeg tenker det møte med familien til Per Fugli underveis, altså hvordan var det for deg som filmskaper også, når du går inn i først og fremst hans, et møte med han da? Ja, det er jo to sider ved det. For det første så er det jo viktig for meg, som kjenner på mange måter bedre enn han, og Charlotte og familien Fugli til på en måte gjennomslagskraften som kan ligge i dette mediet. At det kan jo bli veldig definerende også for ettertiden hvem de er, fordi hvor mange intervjuer han har gjort, hvor mye han har skrevet. Hvis en film først liksom finner sitt publikum og er der ute, så på en måte redefinerer den veldig fort hvem de menneskene er. Som eksempel, for eksempel med Kongens nei, hvor halve nasjonen snart begynner å tenke seg at kong Haakon er Jesper Christensen. Når man plutselig begynner å se bildene av kong Haakon, så tenker man, ja, han ligner jo på Jesper. Så her er jeg snakket om liksom, hvor mye tar denne filmen tak i og presenterer som Per, om ikke det er faktisk Per vi ser. Så det måtte jeg ta inn over meg og finne liksom, hvilken form skulle dette være. På den annen side så ble det viktig for meg som et premiss, men like fullt også for at vi skulle få dette til og snakke med Per og Charlotte og si, enten så stopper vi underveis, ikke sant? Og så sensurerer vi oss selv, skal vi filme dette eller skal vi ikke filme det? Eller så må vi gjøre det på den andre måten, at vi faktisk bare filmer hele tiden. Alle situasjoner og alt som er tenkelig å være til stede på å være med. Og så tar vi etterpå og setter oss ned og ser på dette. Men da dukker det selvfølgelig opp en liten utfordring, fordi en film som skal handle om en mann fram til han dør, vil jo ikke få se den ferdige filmen. Så hvordan er dette mulig? Og da var det jo naturlig, som sagt, at det ville være Charlotte og familiens rolle å gå inn og se på materialet og si dette er for privat, eller det blir feil. Men nå ble det noe likevel ikke sånn, fordi den tilliten som oppstod, følte jeg var utrolig sterk, og den var så nesten overveldende vist både fra Per og Charlotte, at liksom vi gikk inn i dette prosjektet, og på en eller annen måte, selv om Per hele tiden sa at dette er ikke min, for det er du, jeg vil ikke ta noen rolle, det er, du skal gjøre sånn som du tror, så vil jeg si langt på vei at det også er en film vi har laget litt sammen. Når vi nå til slutt beveget oss gjennom denne tiden, som jeg først kanskje trodde bare handlet om noen få måneder, som gjør at jeg satte i gang med sånt rekordtempo og begynne å filme med en gang, for kanskje å se om vi kunne få liksom, fanget dette, og kanskje til en TV-dokumentar, kanskje sånn 28-minutters dokumentar eller 43-minutters dokumentar, så gikk noen månedene, og den luringen Per, fantastiske, gode, fine, men også lure Per, han fikk jo, ikke sant, næring og energi, og fikk jo liksom veldig, fikk jo også mye ut av dette bokprosjektet han drev og skrev på, og jeg opplevde også at filmen ga han veldig mye grunn til å stå opp på morgenen og komme seg opp, selv på de tunge dagene. Så han jo på en måte overlevde jo sine egne prognoser i stadig større grad, og materialet begynte å vokse. Og jeg så også at jeg begynte å få veldig mye fint materiale. Og på et tidspunkt så måtte jeg ta en fot i bakken og redefinere og si hvilken historie er det jeg nå forteller. Og det jeg da så, det var jo selvfølgelig at det tegnet seg en kjerne og en indre historie som tok tak i filmen. Altså den ytre er jo en historie om en mann som mister livet. Det på en måte skulle jo også reisen handle om. Men i senter så dukket det altså opp det som jeg så mer og mer etter at det var i ferd med å bli en kjærlighetshistorie. En kjærlighetshistorie, ikke minst mellom Per og Charlotte, men også like stor grad en kjærlighetshistorie til livet. Og det var jo ikke, det var ikke min kontroll, min mulighet til å gjøre noe med det, for det dukket jo bare opp og ble på en måte en del av filmen. Og jeg så også at det var på en måte et spor vi
hadde glede av å følge. Og jeg også jo fortsatt, jeg beundrer jo både Per og Charlotte for sånn sett på første gang i livet å gå ut, ikke sant, i offentligheten og være så naturlig og til stede og ville vise det, eller tørre å vise det. En interessant bit av det, bare min egen oppfatning, da, at det finnes noen, for meg, spesielt gripende øyeblikk i filmen, og de handler ofte om når den store kommunikatoren, den språkmektige Per Fugelli, møtes av noe som kommuniseres til han, kanskje uventet, og ofte veldig gripende for ham. Det ene er den teksten som sønnen har skrevet, som han leser. Det var et skifte i filmen, fordi man har på en måte lyttet til Fugelli, og så er det han som lytter til hva noen andre har beskrevet. Og så er det når koret synger skarv over røst tilbake til ham. Og så er det også i det skiftet som skjer på det tidspunktet hvor også Charlotte har et sykdomstilfelle som gjør at han paradoksalt nok blir klar over skjørheten i det å miste noen, selv om han er den som på en måte blir mistet. Da. De øyeblikkene, altså sånne type øyeblikk som det, hvor Fugelli selv blir liksom en som kommuniseres til. Da. Var det sånne øyeblikk i klippen og sånn, hvor dere tenkte, her, disse må bevares og liksom være sterkt til stede? Altså helt åpenbart så merker man jo som forteller og som filmskaper når ting dukker opp og du ser at det har en sånn kraft, at dette går jo rett inn i fortellingen. Og ikke bare farger fortellingen, men tar jo ganske grep om den. Men hvis du ser utviklingen i historien, så er det jo ikke lagt opp, altså vi har ikke redigert om, men hvis du og jeg som kjenner på en måte de ulike dramaturgiske modellene, men setter dette opp, så vil du se at det tikker inn omtrent eksakt på merket disse utviklingene, og når motstanden kom midtpunktet, og hvordan det som plutselig dette skjer, og hjerteinfarktet til Charlotte ikke minst, og motstanden, og når han, men også midtveis, når han på en måte plutselig får en forverret diagnose, når kreften har spredt seg til lillehjernen, og hvordan dette utvikler seg. Så noen har bestemt at disse tingene skjedde, og jeg tror både for Per og for Charlotte og for meg, så er vi, kan man si at paradoksalt nok, er vi også glade for det. Det har jo vært med å styrke en fortelling slik den er. Men jeg er helt enig i den. Det jeg synes er interessant er jo også de øyeblikkene av erkjennelse som dukker opp hos Per, eksempelvis når Charlotte fikk sitt hjerteinfarkt, og hvordan han så åpent også tar det innover seg, og hvordan vi ser at han har kommet til et nytt punkt i livet, hvor han plutselig ser dette utenifra. Jeg skal ikke si at han ikke sikkert har reflektert over dette før, og at han og Charlotte har delt disse tankene, men som han skriver i sin dagbok, i boka, og som fremkommer i filmen, så opplevde jeg at det var et vendepunkt for han, ja. Det er naturlig å påpeke hva som skjer når man liksom blir filmatisert. Noen lager en film om deg, og jeg skjønte sånn at han fikk se en versjon av filmen selv, så han har på en måte fått oppleve filmen han også. Men i det store og det hele så blir jo filmen på en måte vår, da. Vi som kan se i ettertid tilbake på den perioden av hans liv og den historien han delte og du forteller. Film, som du også var inne på, er så kraftfullt, det er visuelt medium, og han, språkmektige nok en gang, møte mellom bildenes kraft og språkets kraft her, synes jeg er veldig spennende. Og du har jobbet med, synes jeg, en veldig talentfull fotograf, Martin Ottebeck, og et av de første bildene i filmen som vi virkelig gripes av, egentlig i det første da, men særlig dette som glir gjennom gresset, hvor vi finner Fugelli liggende ute i naturen, også når han åpner øynene, altså sånn. Du er jo en filmskaper som også har jobbet veldig mye med fiksjon, den kraftfulle evnen til å forfatte noe, dramatisere det, og så filme dette planen. Og her har du på en måte et dokumentarisk premiss. Men likevel så synes jeg den også legger seg veldig tett opp mot en sånn estetikk og en sånn billedskjønnhet, som man kanskje mer forbinder med fiksjonen tidvis. Kunne du si litt om hvordan du liksom tenkte ut bildespråket for filmen? Ja, det kan jeg gjerne, men da vil jeg bare si at det hele startet i grunn med, og det ble også på en måte møte mellom Per og meg, og det er jo at han startet med å sende meg tekstene uredigert som han hadde kommet og begynt med så langt, som var en 50-60 sider. Og så tok jeg tak i de tekstene først, og så tenkte jeg vil starte med teksten. Og så begynte jeg å redigere og plukke ut, og så satte jeg sammen disse i en sammenheng som gjorde at de skapte bilder. Som finnes på tredje plan, altså ikke det rene språklige bildet, men heller ikke rene visuelle bilder.
men mer emosjonelle rom. At han tok tak i ting og skapte på en måte disse rommene som jeg tenkte, de satte jeg så opp og lagde en skisse på en struktur som jeg sendte tilbake til Per, som vel egentlig ble inngangen, Charlotte, til at vi at det var da på en måte dere sa, ja, la oss sette i gang og prøve å gjøre dette. Og det ble på en måte stedet jeg startet. Så det et annet sted jeg har startet denne gangen enn jeg har gjort ellers. Men så er det helt klart at det visuelle elementet i det, fordi jeg satt opp et bilde, og Martin Notebæk, som har vært med på hele denne reisen, jeg synes en utrolig fin, ikke bare person og personlighet og menneske, men også som fotograf, satte jeg opp det, og så hadde jeg et uhyre enkelt bilde som bare kan misforstås, men jeg sa, dette skal bare ikke se ut som et godt utarbeidet lørdagsrevyportrett. Vi skal liksom inn i filmens verden, og ganske etter hvert som vi fikk materialet, så skjønte jeg at dette faktisk kan komme på en kino. Og da ville jeg på mange måter ikke slippe taket i ideen om å bruke den muligheten. Og hva forskjellen mellom det ene og det andre? Det kan vi diskutere lenge, men i alle fall så ville jeg liksom forske og gå inn i det rommet. Og så handler det jo selvfølgelig om å legge bilder på hans tekst. Så jeg ønsket jo først det, før jeg liksom, i tilfelle skulle begynne å finne ordene hans til mine bilder. Ja, så jeg ville egentlig på en måte hele tiden prøve å åpne opp og tenke, ikke tenk så mye, ta imot det du får og se hva som oppstår. Og jobbe litt sånn mer intuitivt. Og det har vi gjort hele tiden, så når plutselig scener dukker opp, så er det fordi jeg på fly opp til Røst sitter og lager en plan basert på de siste tekstene jeg har fått. Og der for eksempel kommer åpningsscenen med gjennom gress og opp og rundt han. Så jeg vil jo ikke skryte på meg at de har kommet ut av noe annet enn nesten en ren intuisjon og bare legge ting på plass som en metode da. Ja, det høres viktig ut at på en måte for din prosess kan det høres viktig ut at du gjorde det valget da at teksten skal komme først på en måte, at gjennom teksten, gjennom ham, og så kan bildene stige ut av det. Men det er jo ikke tilfeldig heller at man da er jo i, man er jo i trygge filmskaperhender da, når vi får dette vakre bildet av den ørnen som seiler over naturen. Ikke lenge etter så ser vi en utstoppet ørn i et bilde. Og senere kommer det en tekst om en skarv over Øst. Altså sånn, det er jo noe med at man, når man lager film, er det vel også det å prøve å finne en måte å få flettet noen motiver inn, innimellom kriker og kroker for å mette bildene. Kjenner du at liksom intuisjonen blir da den beste liksom nesen for å finne ut av de tingene? Eller kan du også ha tilfeller som filmskap hvor du sitter og planlegger og tenker ut? Nei, det er ikke så barsk var jeg ikke. Så jeg hadde nok et behov for også å planlegge noe for å vite hvordan kan jeg også sikre meg dette materialet. Ja. Så det var også sekvenser og deler hvor jeg på en måte satt opp og begynte å jobbe mer med et konkret manuskript for opptakene, men kun for opptakene, fordi det som etter hvert skjedde var jo at når etter hvert som Per overlevde alle prognoser mer og mer, jeg begynte å få mer og mer materiale og dette steg fram. Og mer tid til å lage filmen. Og begeistringen holdt seg høyt oppe hos mine produsenter Stein Kva og Finn Gjerdrum, som var veldig begeistret og positiv. Og også Aril Karlsen i Storyline, som var den første som bare svarte med en gang, du skal selvfølgelig få låne kamera og alt, og la oss, dette gjør vi. Ja, dette gjør vi, og hva det koster skal vi finne ut av etterpå, men liksom sette i gang, for jeg skjønner at dette er viktig. Alle som kom inn i det, bare hørte om prosjektet, sa liksom selvfølgelig, vi må få laget noe på Per før han dør. Så ble dette materialet såpass omfattende at vi så både en kinofilm i sikte, og vi så egentlig at dette ville finne veien ut, og da handlet det om å lage disse små delene, sekvensene som sagt, jeg kunne løse enkelte sekvenser. Men når vi ender opp med 110 timer materiale, som jo overskrider enhver fornuft, så var det fordi at man måtte bare fortsette å dokumentere han så lenge han hadde noe å gi. Så var jo den store utfordringen, jeg først presenterte henne til Einar Egeland, som jeg bare først ser på det. Bare for vi har jobbet sammen, og han har klippet mange av mine tidligere filmer. Klipperen Einar Egeland. Og han ga masse gode råd og betraktninger, og begynte å logge dette materialet.
Men kunne ikke forfølge det videre av praktiske grunner, for han knyttet til filmskolen på Lillehammer nå. Og så kom Jon Endre inn, som både Einar synes var et fantastisk valg, og jeg ikke minst. Og i den prosessen så kan jeg ikke annet enn berømme Jon Endre for det arbeidet og den innsatsen han gikk løs på også, hvor jeg tenkte han gikk inn og tok på mange måter ansvaret som en dramaturg over materialet allikevel. Og så ble det jo til at derifra så jobbet vi ganske på mange måter etter kvalitetene hvor vi syns at ting skulle være, og endte på en versjon på 3 timer og 45 minutter, ja. Som folk så, og de var så tårevåte og utslitte, men altså full av gråt og sånn, at vi tenkte de harde valgene må vi ta. Ja, fordi man blir jo nysgjerrig, fordi det er noe spesielt med filmer hvor en person skal dø, og dere har på en måte kamera, dere har alt dette materialet, fordi plutselig kan man ikke filme mer, da. Ja. Men så den fasen med klipp, som er på en måte tidvis, når man har vært med på det selv, rimelig nådeløs, da. Altså, uttrykket Kill Your Darlings blir nesten liksom forferdelig å snakke om i den sammenheng, fordi den avgjørelsen om hva som forteller historien best, må jo på et eller annet tidspunkt tas. Så fra 3 timer og 45 minutter ned til 1 time og 50, da, som, eller 52. Hvordan var den prosessen der? Den er jo alltid brutal på et eller annet vis. Det jeg har ønsket å gjøre, og som jeg i grunnen har som en arbeidsmodell som filmskaper, om jeg jobber med fiksjonsfilm eller nå med den dokumentaren, men alltid, det er jo først å prøve å jobbe seg gjennom materialet og bli så kjent med det, og komme til et punkt hvor du tenker, nå har jeg funnet på mange måter liksom litt av kjernesubstansen i dette, og så er det å begynne å hente inn nei-mennesker. Altså finne de største nei-menneskene jeg vet om, og bringe det inn og vise ting og ta den diskusjonen, om ikke med de, men begynne å få reaksjon på materialet. Fordi man på et tidspunkt blir blind. Og jeg vil jo hevde det at en av mine største kjepphester nå, som det har vært helt til jeg var i Oslo, er at en film kan ikke, bør ikke og skal aller helst ikke klippes på 8, 10, 12 uker. Jeg mener at for en spillefilm så er det rimeligste stedet å sitte, også noe av det mest verdifulle stedet å sitte er i klipperommet. Så da fikk jeg støtte av nok en gang av Finn og Stein på å innføre nesten 25 ukers regelen. Det skal brukes et halvt år på å klippe en spillefilm, om ikke den er veldig enkel. Man må gjerne unngå å gjøre det, og det kan jo høres utrolig jålet ut. Men modellen var byttet 2 til 3 opptaksdager på settet. Gi meg den muligheten. Så for at jeg bare kan kreve, så må jeg da selvfølgelig være med å finne hva jeg ville bytte ut for det. Men jeg synes på en måte livet i klipperommet, på tross av at det kan være brutalt og hardt, er undervurdert. Og eksempelet er denne filmen. Jeg synes den også falt på plass helt opp til det siste. Nå har vi vært inne litt på prosess, og nå nærmer vi oss avslutningen her, og da føler jeg det naturlig å kanskje avslutte litt på en måte tematikk, da. Rett og slett, hva er det vi har med oss ut av en film som dette? Og for meg personlig så synes jeg synes selvfølgelig dette var en veldig trist film. Men i det å si det er en trist film, så ligger det mange ting. Det er litt overflatiske ved at å følge en person som skal dø, og se det tapet det er for hans nærmeste og for et samfunn, når det er en person som Per Fugelli. Men for meg ble det litt sånn at et lite øyeblikk nesten ble tristere enn mye annet, og det handlet litt også om hva jeg føler filmen kan være på en bra måte, da. Ikke trist som en liksom hulkende trist, men trist på en sånn at man blir grepet av det gode i mennesket. Og det er når han har holdt en forelesning for noen studenter, og så har dere noen klipp av de som, sånne lyttebilder som man ser så ofte, og i ett av dem så la jeg merke til, men den ene jenta der, hun sitter jo med tårer i øynene. Men jeg vet jo ikke helt hva de har snakket, eller hva som er årsaken. Og så kommer det noen bort for å få en selfie med Per Fugelli etterpå, og så kommer to jenter, og hun ene av dem da er den som jeg la merke til at satt med tårer i øynene. Og venninnen henne sier først, sånn. Og det eneste hun andre klarer å si når hun får sin tur, er liksom, kan jeg gi deg en klem? Og for meg ble det også et øyeblikk hvor Per Fugelli selv på en måte ikke ble kommunikatoren, men han tar imot den klemmen, og så sier han til henne at det skal gå bra med deg. Og på en måte så følte jeg veldig sterkt at det var hun som sa til han at det skal gå bra med deg. Og det å finne en tematikk i filmen som ikke bare handler om hvor
forbannet trist det er da, med døden. Var det noe du også snakket med, med Per Fugli selv om? Og ja, vi gjorde jo ikke annet. Jeg synes også at det øyeblikket er, på en måte har en sårbarhet og en noe vakkert over seg, som selvfølgelig peker på denne form for takknemligheten hun viser, men også denne tristheten hun ikke klarer å skjule over at hun sitter der og vet at dette mennesket, som hun på en måte føler har denne kraften og denne verdien, snart er borte. Jeg opplevde at hun ble veldig oss. Ja. På en eller annen måte så var det der jeg følte, det er jo meg som sitter og ser på denne filmen også. Og det ble så trist for meg, på en eller annen måte. Men, usigelig trist. Jo, men så går vi ut av dette også med en følelse av at filmmediet er fantastisk i den evnen det har til å ta vare på noe levende, da. Og holde det i livet. Det indeksikale med at kamera kan faktisk, hvis jeg hadde filmet dere i 10 sekunder nå, så ville det vært evig på en måte. Og det må også ha vært fantastisk for ham. Altså, kan du kanskje avslutte med å si litt om hvordan han opplevde filmen da dere liksom hadde en samtale? Og det vil jeg veldig gjerne gjøre, for det var veldig spesielt. Men jeg vil også bare si at for vi tenkte sånn midtveis i prosjektet, da var vi sånn midt på vinteren, så tenkte jeg skulle lage en sånn EPK. EPK, det er sånn, da tar du et klipp ut som du kan vise til press og media når filmen kommer. Og det er egentlig et klipp for, ikke med filmen, men hvor Per og jeg går langs fortauet. Og målet, jeg hadde ingen tanke om at jeg selv skulle være fysisk deltagende i filmen. Jeg ville bare ikke det. Mer enn jeg absolutt måtte. Men da går vi gatelangs, så da stiller jeg spørsmål. Liksom, når du har levd et langt liv, og du har gått løs på sentrale ting, du er en høysitert person, og nå med døden. Altså, har du noe usagt? Altså, hvorfor skrive den boken? Hvorfor skal vi lage denne filmen? Og da, liksom, da blomstret han, og slo han liksom til og sier, men altså, Erik, altså, her kommer du med ditt kamera, ikke sant, og skal sette bilder på mine ord, som skal liksom få lov til å fly ut i verden og kunne leve lenge. Altså, jeg kan ikke la være. Så for meg er dette en fantastisk mulighet, ikke sant, til å være sammen. Så vi skal henge sammen så lenge vi bare kan. Og det var på en måte virkelig intuitivt. Han var jo en predikant, ikke sant, og så denne muligheten. Og når jeg sier predikant, så tenker jeg normalt som veldig mange at jeg er liksom negativt ladet, for jeg er ikke så fryktelig glad i predikanter i det hele tatt. Men han var jeg glad i, fordi det han ville, det hadde bare om generøst å dele. Men når vi nå til slutt hopper frem mot slutten, og i denne prosessen, og det handlet om å vise han, så gjorde det på et tidspunkt hvor struktur og det aller meste var på plass. Ikke den akkurat den filmen dere så i går, men en film som var en 7-8 minutter lengre. Det er like fullt, så tenkte jeg at nå må vi få vist den. Så jeg dro over til Stavanger. Jeg måtte ha støtte av Kirsten, kjæresten min, kona mi, som tenkte jeg skulle ruste meg for det. Men så dro vi bort, jeg hentet Charlotte og Per på Orre, kjørte inn til Stavanger. Og i denne kinoen, vi fikk låne en lørdag formiddag, det tomme lokalet, går vi inn i den store salen, og så sitter de to rader foran, midt i, og filmen begynner å rulle, og jeg sitter bak. Og så er det jo, på en måte, er han jo bare seg så selv lik, ikke sant? For så begynner det å rulle, og den første scenen er jo bare utrolig håpløs, fin og flott. For denne sløyfen som han ikke klarer å knyte, det var virkelig ikke meningen. Han skulle bare knyte den sløyfen, han får det faktisk ikke til. Veldig autentisk øyeblikk da. Det er autentisk, ja. Og man kan se på det som et omen, ikke sant? For ok, nå begynner det å skurre. Men så sitter han der, og han ler seg ihjel og synes det var så morsomt. Og så går vi inn i neste, og så går det et par scener hvor det er litt sånn stille og alvorlig. Og så kommer det noen nye scener. Og så ser han bare hele kroppen reiser seg, og så slår han på knærne, snur seg til meg og sier, «Åh, det var så godt sagt! Åh!» Han bare elsket seg selv, han syntes det var så godt, og han syntes han var så knakende god, og bare nøt hvert øyeblikk. Og så kom vi inn i en ny fase, og så plutselig så ble det stille, og så kom tårene. Og så var det å holde seg rundt hverandre, og ta vare på hverandre, og så plutselig kom det en ny scene, og så strekker han seg, og så synes han er så bra, og slår, dette er jo, og han bare koste, og nøt synet av seg selv, ikke som en narsissist, tvert imot, men bare fordi
gleden over nær sagt har fått det til. Ja. At det har blitt en film. Ja. Og sånn sett også kanskje og det klart at jeg bruker det ordet fordi det høres feil ut, men så det ikke rettet mot meg, men mot prosessen. Mm. Når de etter at filmen var ferdig og han følte liksom hvilket ord skal man bruke og han trakk frem ordet takknemlighet. Og jeg tror ikke det var takknemlighet for at jeg har gjort noe, men tvert imot takknemlighet for at filmen ble til, altså at han har klart det. Mm. Takknemlig for beslutningen sin og deres, og at det, som det, takknemlighet for den tiden da, som dette har vært, og at man har fått det til da. Så det synes jeg var veldig sterkt, og også på mange måter utgangen for han i dette prosjektet. Han fikk også et par, eller i hvert fall en annen versjon på en DVD et par uker senere, som var som litt justert, som jeg bare ville holde han orientert så lenge han ja. Kunne. Men fra det punktet så var det i grunn klart at de scener vi hadde filmet ville være i filmen. Ingen andre innsigelser, og jeg ønsket også å forsøke å balansere dette inn mot det private, altså hvor mye trengte filmen å være privat, og hvor på en måte utleverende ville det være naturlig at de var for kamera. Men der tror jeg vi landet på oss selv, uten at det ble sagt noe mer, at det uttrykket dere ser, det føltes riktig. Og sånn sett så var han jo veldig, synes jeg han var veldig oppmuntrende helt inn til det siste. Jeg føler det veldig mye mer man kan snakke om. Vår tid omme her på Kulturhuset for denne gang i Tromsø. Filmen skal jo nå videre ut på kino rundt omkring i Norge, og det blir sikkert flere anledninger til å høre deg snakke om det du har opplevd som filmskaper, og forhåpentligvis også en mulighet til å kunne følge da hans historie både i bokform og filmen for øvrig. Erik Poppe, igjen, tusen takk for at du kom her til Filmprat i Tromsø, og så takk til dere som kom, og i morgen så får vi besøk av Marte Wold, som også har regissert en dokumentarfilm, så da blir det et nytt norsk møte. Takk for nå. Tusen takk.